Gjennom han har vi også ved troen fått adgang til den nåde vi står i, og vi er stolte over håpet om Guds herlighet. Romerne, kapittel 12, vers 12. Vær glad i håpet, tålmodig i motgangen, utholden i bønnen. Jeg skal lese fra Romerne 15, 13. Må håpets Gud fylle dere med all glede og fred fra i troen, så dere kan bli rike på håp ved den hellige ånds kraft. Tusen takk. Det var noen flotte håpstekster fra Romerbrevet. Ja, dere begynner å bli varme i trøya nå, gjør dere ikke det? I Romerbrevet som inneholder så mye. Vi startet å snakke om den første delen, handlet om synd. Et ord som ikke er så mye brukt lenger i det norske samfunnet. Men Paulus er veldig klar på at det er ting som ødelegger livene våre, og det er synd. Det andre han snakker om, det er, eller i den første delen, så kommer han jo inn på dette med hvorfor trenger vi Jesus? Hvorfor trenger vi det hele tatt frelse? Hva skal vi bli frelst ifra? Og den andre delen, så var det nettopp hovedvekten på frelse. Og den tredje delen, spennende, helliggjørelse. Helliggjørelse, det er heller ikke et ord som 9-12-åringer bruker så mye når de går på skolen, er det det? Men hva er det Paulus mener når han snakker om helliggjørelse? Jo, du tar imot Jesus, og så begynner du en vandring. Og så skjer det forandringer med deg fordi du blir mer og mer kjent med Jesus. Og så blir du en, hva snakket vi om her tidligere? Du blir som sånne stjerner på himmelen. Du blir som sånne lysstråler i en hverdag. Det tredje, eller det fjerde, det var Israels plass, Guds folks plass i frelseshistorien. Og så begynte vi her for noen uker siden, hvor vi snakket om den siste delen, som handler om tjeneste. Hva skal jeg bruke livet mitt til? Og dere 9-12-åringer, som vi har spesielt fokus på i dag, hva tenker du å gjøre resten av ditt liv? Hva skal du bli for noe? Hvilket yrke skal du velge? Skal du gifte deg eller skal du ikke? Hvem skal du gifte deg med? Skal du være en kristen eller ikke? Jeg vil si at det viktigste spørsmålet du kan finne et svar på, det er nettopp, skal du velge å være en kristen eller ikke? Skal du velge Jesus eller ikke i livet ditt? Og Paulus tok oss med på en spennende reise der. Og så går vi da inn i kapittel 15 i dag, i første halvdel av kapittel 15, fra kapittel 15, vers 14 og til 33. Og der er nøkkelordet tjeneste. Og hvis du har liksom glemt noe når du skriver et brev, så skriver du på slutten PS, utropstegn. Eller hvis det er noe du har lyst til å legge ekstra stor vekt på. Hvis du har glemt to ting, så skal du egentlig skrive PPS. Og hvis du har glemt tre ting, så skal du skrive PPPS. Når vi går inn i kapittel 15, så skulle egentlig Paulus ha skrevet PPPPPPS. Fordi det er seks ting som han på en måte har. Jeg skal ikke si han har glemt det, men han har lyst til å understreke det. Og det er når han begynner å snakke om et effektivt liv. En effektiv tjeneste. En effektiv menighet. Og det første punktet, eller den todelte tjenesten, la meg si det først. Den todelte tjenesten som Paulus er opptatt av, det er å forkynne evangeliet til ikke-troende. Paulus så på sin oppgave å først og fremst fokusere på de ikke-troende. Men i dette kapitlet så tar han også for seg de troende. Og han bruker Rom. Han vil så gjerne besøke Rom.
Men det egentlig ikke Rom han skal til. Han ønsker å komme seg til Spania. Han ønsker at evangeliet skal nå ut. Han var veldig strategisk i sin måte å jobbe på. Han valgte ut noen nøkkelbyer. Han valgte ut steder hvor han visste at evangeliet kunne spre seg fort. Og så er det at han skriver til Rom, han skriver til menigheten der i Rom, og så sier han, jeg håper å komme på besøk, men jeg skal videre. For min hovedoppgave er ikke kristne. Nå, det som han var så opptatt av å spre, evangeliet, hva betyr egentlig det for noe? Kunne jeg fått hjelp av noen barn her som skal hjelpe meg med å finne ut av definisjonen på evangelium? Hva evangelium betyr? Da skal vi få evangelium på den siden, og hva det betyr på den andre siden. Eljar og Dorothea Annabelle, tusen takk for at dere vil hjelpe meg i dag. Og på den plakaten så står det, ja, evangelium er lik gode nyheter. Godt nytt. Et gledelig budskap. Har dere lagt merke til at TV 2 har begynt med gode nyheter-sendinger? Det er ikke så lenge siden de begynte med det, er det det? Nyhetene, når vi hører nyhetene om dagen, så er det som regel bare negativt. Men så har TV 2 bestemt seg for at nå skal vi ha en liten snutt, et program som heter Gode Nyheter. Tenk dere om TV 2 hadde oppdaget hva dere står med her nå. Hva det egentlig betyr. Da ville TV 2 ha ringt til pastor Reidar og sagt, kan jeg få lov til å komme på en gudstjeneste hos dere, sånn at vi kan lage en reportasje om de gode nyhetene? For at Jesus kom til vår jord, er de beste, beste nyhetene. Det er dette som Paulus vil ha frem. Tusen takk skal dere ha. Da kan dere gå ned. En effektiv menighet, for det første, så er det en menighet som er basert på Guds nåde. Romerne 15:15, likevel har jeg noen steder skrevet ganske åpent og direkte. Ja, vi må være enige om det. Paulus legger ingenting imellom. Jeg har skrevet åpent og direkte. Men så skriver han videre, jeg gjør det ved den nåde som Gud har gitt meg. Jeg gjør det ved den nåde som Gud har gitt meg. Nåde er et av de store ordene i den kristne tro. Så når en kristen hører ordet nåde, så bare, så senker man skuldrene, og så vender man seg og så sier, takk Jesus for nåde. Men her på onsdag og torsdag så var jeg sammen med 34 kirkeledere, prester og pastorer i andre menigheter på en Zoom-konferanse. Vi skulle ha vært på Jeløya, men det ble på Zoom. Så jeg satt her oppe på kontoret mitt fra klokken 3 til klokken 9 i et Zoom-møte. Det er litt slitsomt. Men så er det at en prest oppe fra Modum, han sier at når jeg snakker om nåde, når jeg spør folk hva forbinder du med nåde, så er ikke det lenger i det norske folk noe som skaper positive følelser. Han hadde hatt en sånn liten sånn lokal spørreundersøkelse og sa at hva tenker du på når jeg sier ordet nåde? Og flere ganger så fikk han svaret, nåde deg. Ikke sant? Hvis jeg sier nåde deg, så er det en trussel. Det er fordi jeg er sint eller irritert på deg. Og det er så fjernt ifra det som Paulus ønsker å formidle. Fordi Paulus, jeg er den største synder. Jeg er ikke verd egentlig til å bli kalt en kristen. Men på den andre siden, når han er fylt av Guds nåde, så sier han, følg mitt eksempel. Så du møter en Paulus som er veldig ydmyk, og veldig klar over at han er ingenting i seg selv, men i Jesus Kristus, så er han frimodig og sterk. I kapittel 7 så er det at Paulus forteller om en Paulus som han ikke liker. I kapittel 8 så forteller han om en Paulus som han liker.
Jeg har sagt til dere at jeg kjenner en Reidar som jeg ikke liker. Jeg kjenner også en Reidar som jeg liker. Og så kan du spørre deg selv, kjenner du en av deg selv som du ikke liker og en som du liker? Les Romerne 7 og 8, og du vil se at det gjør en fenomenal forskjell om du tror på Jesus eller ikke. For når den hellige ånd flytter inn i deg, og den hellige ånd er jo bare i kapittel 8, det husker dere sikkert, er nevnt 19 ganger. Så den Paulus som han liker, den Reidar som jeg liker, er en som 19 ganger i kapittel 8 er fylt av åndens frukt. 7 ganger i kapittel 7, 47 ganger, så sier han jeg, meg og mitt. Og det er det som leder Paulus til å ned i dalen, ned i gørra. Men så i kapittel 8, så er det ånden har gjort en forskjell. I Kristus er nevnt 164 ganger i Paulus sine skrifter. Og i kapittel 8 så vi også hvordan han sukker både naturen, både skapeverket, og vi som har tatt imot Jesus, sukker, stønner og lengter etter fornyelse. Det andre, for en effektiv menighet, tilbake til kapittel 15, det er en menighet som bygger sine tjenester på Guds ord. Guds ord. Det å forkynne evangeliet så folkeslagene blir et offer Gud gjerne tar imot. Min prestetjeneste. Paulus er stadig opptatt av en effektiv tjeneste. Min prestetjeneste. Jeg tjener Jesus. Og det tredje punktet for en effektiv menighet, det er en menighet som har til hensikt å gi Gud æren. Versene 17-18. I Kristus Jesus kan jeg være stolt over å ha denne tjenesten for Gud. Og jeg våger bare å tale om det Kristus har gjort. Her er jeg, meg og mitt borte. Jeg våger bare å tale om det Kristus har gjort. Hørte jeg et amen? Det fjerde punktet for en effektiv tjeneste, en effektiv menighet. Det er en menighet som utfører alt i Guds kraft, i åndens kraft. Slik at jeg nå har fullført forkynnelsen av Kristi evangelium vidt omkring, fra Jerusalem og helt til Illyria. Her har vi strategen Paulus. Jeg har systematisk gått gjennom byene. Jeg har ønsket å utbre dette som er blitt så kjært for meg, evangeliet i Jesus Kristus. Og så det femte punktet, en effektiv tjeneste er planlagt etter Guds hensikt og vilje. Hør hva Paulus sier der i vers 20. Jeg har alltid satt min ære i å forkynne evangeliet, bare der Kristi navn ikke er kjent. For at jeg ikke skal bygge på en grunnvoll som andre har lagt. Og så er det at han kommer inn i disse versene som jeg viste til i stad. Men nå har jeg gjort det jeg skulle i landene her. Og jeg har i flere år ønsket å komme til dere. Og så dra videre til Spania. Er det noen her som ønsker å dra til Spania snart? For å utbre evangeliet? Og så sier han da, og så dra videre til Spania. Jeg håper at jeg får se dere på gjennomreisen, og at dere vil utruste meg for reisen dit. Når jeg først har fått glede meg over å være sammen med dere en stund. Hva er det han sier der? Jo, han legger ut VIPS-nummeret. Han legger ut VIPS-nummeret og sier, jeg kommer til dere snart,
Og jeg vil videre. Vi må tenke stort. Vi skal ut med evangeliet. Husk å vips penger til menigheten, sånn at jeg kan dra videre med en gave ifra dere. Og det noe av det samme han sier der i det sjette punktet. En effektiv tjeneste er støttet av Guds folk. Det ikke en solo Paulus. Det ikke en Paulus som trives med å bare jobbe for seg selv. Han ikke et stort ego lenger. Den omvendte Paulus tenker menighet, tenker fellesskap, tenker at dette skal nå ut til alle, og jeg trenger støtte, jeg trenger å spille på lag. La oss lese versene 25 og 27. Men nå drar jeg til Jerusalem med hjelpen til de hellige der. For menigheten i Makedonia og Akaia har bestemt at de ville samle inn en gave til de fattige blant de hellige i Jerusalem. De har selv bestemt dette, og står jo også i gjeld til dem. De skylder å hjelpe dem med materielle gaver, når de selv som hedninger har fått del i deres åndelige gaver. De i Jerusalem har delt ut sine gaver, åndelige gaver. Disse andre menighetene har hørt om de fattige. Makedonia og Akaia sier, la oss samle inn, la oss bruke VIPS-nummeret flittig, la oss ikke bare trykke en og to ganger på hundrelappene, men la oss sørge for at det blir... At de fattige i Jerusalem ikke bare får akkurat nok, men at de kan begynne å leve og tenke på noe annet enn hva de skal spise hver dag. Dette de seks punktene som Paulus sier dette må jeg bare få sagt dere. P.S. P.P.S. P.P.P.P.P.P.S. Få det med dere! Har du lyst til å være med i en effektiv menighet? Les Romerne 15. La Romerne 15 få gjennomsyre livet ditt. La Romerne 15 få lov til å bestemme hva slags prioriteringer du skal gjøre i ditt liv. Og så gleder jeg meg over at Mjøndalen menighet kan da vokse seg sterkere.